Velkommen til å nyte en digital julekonsert.
hjemme i stova eller hvor enn du er akkurat nå. Advent er ei tid for å vente. Ei tid til å glede seg. Familietid. Ei fine tid. Men også ei tid som mange gruer seg til. Ei tid der en føler seg ekstra alene. Og der savnet er ekstra stort. Og sorgen er tung å bære. Da er det godt å vite at en er ikke alene. At Jesus, han er der i alle situasjonene i livet. Han er julegaven ifra Gud til deg. Gamle lei til byen i det fjerne skal
Som mig betäcker i nödens tid.
den kärlek som för oss stod. Ty jag vill glömma livets smärta. Of you, may me only in a blind belief, will we ever find?
time would heal our hearts. Every man would have a friend, and right will always win, and love will never end. Oh, this is my prayer for every. This is my only lifelong prayer. This is my prayer for every. Jesus blir født. I de dagene let keiser Augustus lysa ut at det skulle takes manntal over hele verden. Dette var første gangen de tok manntal, og det hendte medan Quirinius var landshovding i Syria. Da for alle hjem, hver til sin by, og skulle skrive seg i manntalet. Også Josef drog fra byen Nazaret i Galilea og opp til Judea, til Davidsbyen, som heter Betlehem, for han hørte til Davids hus og ett, og skulle skrive seg der sammen med Maria, som var lovet bort til ham. Hun ventet da barn, og medan de var der, kom tida da hun skulle føde, og hun fikk sønnen sin, den første fødte. Hun sveipte ham og la han i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Det var noen gjetere der i området som var ute på marka og helt vakt over flokken sin om natta. Med eit sto en Herrens engel framfor dem, og Herrens herligdom lyste kring om dem. Da ble de gripne av stor redsel. Men engelen sa til dem, «Vær ikke redde. Se, jeg kom til dere med bo om en stor glede. En glede for hele folket. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Messias, Herren. Og det skal dere ha til teiken. Dere skal finne et barn som er sveipt og ligger i en krybbe. Brått var det en stor himmel her, sammen med engelen. De lovet Gud og sang, «Ære være Gud i det høgste, og fred på jorda, blant mennesket Gud har glede i.» Da englene hadde fare at denne til himmelen, sa gjeterne til hverandre, «La oss gå inn til Betlehem og se dette som har hendt, det som Herren har kunngjort for oss.» Så skyndet de seg dit og fant Maria og Josef og det vesle barnet som lå i krybba. Da de fikk se det, så fortalte de alt som hadde vært sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria gjemte alt dette i hjertet sitt og grunnet på det. Og gjeterne ventet attende. De lovet å prise Gud for alt de hadde hørt og sett. Alt var slik som det var sagt dem.
When stars go out each night.
eterna ställa sig. Nella mia preghiera let this be our prayer. Quanta fede c'è. Faith so we'll be saved. Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia, di speranza, un giorno di la mano su. So we